Hei, jeg heter Nina. Dette er ikke mitt syrom. Det skulle gjerne vært mitt syrom. I dag så er jeg på privatomvisning i butikken, den helt nye fine butikken til Stoffdronning i Tordenskjolds gate i Kristiansand. Det er jeg veldig glad for. Vi har vært på boligmesse. Og Britta og jeg, vi har en liten plan på lur som vi bare presenterer til dere i Facebook-gruppen min. Dette kommer ikke til å bli delt andre steder på nettet. Og det er ikke uten grunn at vi står foran veggen til Prym. Britta, har du lyst til å fortelle litt hva som skjer? Ja, jeg har nylig vært på innkjøpsmessa i Tyskland, og der har Prym vært med sin storstand. De har presentert en verdensnyhet, nemlig en knappepresse. Og dette er da ikke et svært monstrum som ser ut som om det er hentet fra 1800-tallet. Det er en veldig snedig sak som ser ut som en stor ikke hullmaskin, men vet du hva, jeg skal finne bilder av den på nettet. Ja, og så skal jeg skal lime det inn. Jeg kan lime det rett over meg. Ja. For den er skikkelig elegant. Den er veldig fin. Den har en veldig grei størrelse. Og er ikke for tung, ikke for stor, ikke for liten. Og den kommer i tillegg til at man kan bruke alt det man har fra før av innsatser. Kan man bruke den også fremover til malja, som er 11-14 mm, og nitter, som brukes i væsker. Og jeg synes du hoppet veldig fort over at du kan faktisk bruke alt du allerede har fra Prym. Ja. Så alt som går i Prym-tangen, eller alt du slår inn med hammer, alle disse kan du nå bruke i den nye pressen. Ja. Og den er liten, og den er lekker og elegant. Ja, og det som Prym i tillegg, de tenker veldig miljø for tiden, så alle disse blisterpakkene som vi har på det vi har til nå, da kommer innsatsen til å forsvinne, og de blir solgt separat i sånne små bokser. Også alle de trykknappene og nitter og malja kommer i mindre forpakninger, som er produsert på en måte at man kan ha de som, i forpakning, som en liten boks, i stedet for at man har sånne løse deler. Så vi gleder oss veldig. Men Britta, grunnen til at vi forteller dette i gruppen min, det er at du har lovet meg noe. Ja, da jeg var på messa, så tok jeg kontakt med Nina og tenkte, Nina, tror du at vi ikke skal gjøre noe sammen? Så jeg har bestilt, kan jeg si antallet der? Ja, så, du kan si. Ja, vi skal kjøre en prosjekt sammen. Vi skal lave noe skikkelig bra. Jeg har bestilt 50 knappepresser. Vent litt. Min? Det er 49. Oh, ja. Jeg skal ha en. Det er 49 knappepresser. Det er 49 knappepresser jeg har bestilt, inklusive innsatsene til de nye maljerne, pluss maljer og nitter til at man kan prøve. Og dette er liksom eksklusiv. Jeg har sendt en mail direkte fra messa til min leverandør og sagt blanko, jeg bestiller dette. Jeg har ikke anelse hva det koster, men jeg vil ha 50 stykk. Ja. Og all informasjon om hvor du bestiller, hvor du får tak i prisen og sånn, det finner du i teksten over innlegget her i inspirasjonsgruppen min på Facebook. Ja. Og så må jeg bare bryte, fordi at jeg takker deg alltid i filmene mine for godt sammen, men jeg skal faktisk gjøre det på ordentlig nå. Og det er veldig viktig for gruppen min at jeg har en god samarbeidspartner for deg, og det de ikke vet. Det er ikke det at det er jo ikke bare det at jeg får stoff og de får rabatt, men jeg har faktisk en profesjonell samtalepartner til å diskutere prosjektene med. Og det er veldig nyttig for meg, for jeg er jo bare en hobbydame, sånn som alle som sitter og ser på mine filmer, og de fleste har ikke noen utdanning. Så når jeg gjør et valg, så sier Britta, ja, men Nina, hvorfor gjør du det? Har du tenkt på det? Og så sier jeg, nei, ja, må jeg tenke på det også? Ja, så tusen takk, Britta. Ja, bare hyggelig. Ja. Da sjekker dere teksten, og så ses vi igjen til andre filmer, men denne blir som sagt bare til dere i gruppen. Ha det bra! Ha det!